Drømmeaften i samarbeid med Ellmann Elektriker. For the time being you're not a sound I'm feeling. People copy paste my alpha. What a shame, I'm past that hall of fame. You're wet, let me give you a taste. Baby, give you a taste, taste, taste. I'm a fire burning, got your body yearning. A dream so big they call me ML. What a shame, you're not the one I claim. And I'm stuck with my pretty male. I'll give you a taste, I'll give you a taste, taste, taste. What about all the bad things you never did, girl? You're about to feel what it's like. You better taste, oh baby. You better hold on, I never stay on. You better taste. And now your flower's blooming and you keep assuming I can be your special human. What a shame, you're not the one I claim. Now I'm stuck with my pretty male. Give you a taste, eh, baby. Give you a taste, taste, eh. Oh, what about all the bad things you never did, girl? You're about to feel what it's like. You better taste, oh baby. You better hold on, I never stay on. You better taste. Så har vi fått Trondheimsolistene på plass på scenen, og de skal starte med to små stykker av Edvard Grieg. Han en kamerat av meg. Men de skal starte med et stykke som egentlig var et lyrisk stykke, og som da i strykeversjon heter Norsk, og det tror jeg ikke er så vanskelig å finne ut av. Det andre stykket, det er en sang som Grieg komponerte til en tekst av Bjørnson. Og teksten til Bjørnson, den heter «Det første møtes sødme». En enkel og vakker sang, men fryktelig vanskelig å synge. Men nå skal vi jo heldigvis spille den, da. Så, når vi har hørt de to fine støttene til Grieg, så får vi besøk her på scenen av den andre konstknekten som er med her i kveld. Han heter Joakim Rødberghagen, spiller fiolin, 17 år, fra Trondheim. Og han er, i likhet med de her ungdommene vi har med her, ekstremt begavet. Da. Han er en del av Kunstknekt-prosjektet. Han har nettopp vært i Berlin og har spilt med en av fiolinistene i orkestret, tatt timer.
Og med Trondheimssolistene så skal han spille tredje satsen fra Johann Sebastian Bach sin fiolinkonsert I A-moll. Men først to styrtat og grieg, og så kommer en Joakim. Thank you.
er noe viktig jeg må få sagt. Men det krever smidighet, smak og takt. Dersom du har noe på hjertet, hva enn du vil, si det nå, si det nå. Det betyr deg ingenting, hvilken takt. Bare man med rene ord får det sagt. Men når hvert et ord nå sitter i min hals, si det. Hjertet slår i en valsetakt, i den er en yndig stemning lagt. Den har rosenduft som en sommervind, over all fornuft, den beruser mitt sinn. Mitt hjerte slår i en valsetakt, med den man får kan inngå den helligste pakt. Uten denne valsetakt ble det kanskje aldri sagt vær en bønn som på leppen ble lagt. Viskes mest i heftig valsetakt. Dersom du så aldri fikk sagt meg nå, jeg ved aller første blitt jeg behøver ingen ord når jeg vet at bakom dine øyne bor kjærlighet. Derfor banker hjertet fullt av håp og tro som en sang i mitt blod. Mitt hjerte slår i vær en bønn som på leppen blir lagt. Viskes mest i heftig valsetak. Vær en bønn som på leppen blir lagt. Uten denne valsetak det er kanskje aldri sagt. Var en bønn som på leppen ble lagt. Viskes best i heftig valsetakt. Drømmeaften i samarbeid med Elman Elektriker.